akkurat skiftet. Kjører vi. Testbremsing. Den bremser noe. Det er fint. Riktig musikk. Her vasker vi. Det er du vasker. Samme tingen, men det er to forskjellige merker der. Ja. Den venstre må jeg bytte, for den lekker olje. Det her. Jeg kan for så vidt filme deg, så kan du gjøre det. Jeg kan gjøre det. Ja, det der er skiltlys. Det der er skiltlys, ja. Ja, stemmer. Da kan ikke du forklare hva det er? Det her er sånn lys. Det her er nok også det samme. Likhet mellom Theodor og meg. Nå holder hun, du holder trekkeren litt skjevt når du, altså. Det er fordi jeg skulle liksom være likhet mellom Theodor og meg. Jeg holder den skjevt, og Theodor er skjev. Sånn, ja. Ja, ja. Ja. Nå har Ludvig klart å bytte den ene skiltlysa. Skal vi se om han klarer den ultimate testen. Og bytte den andre skiltlysa. Nei. Forarbeid. Er essensi... Forarbeid er essensen. Oh yeah yeah. Valborg. Hjemmelaga. Yeah yeah yeah. Hjemmelaga. Yeah yeah yeah. Hjemmelaga. Yeah yeah yeah. Hjemmelaga. Yeah yeah yeah. Hjemmelaga. Ludvig har fiksa skiltlyset på Mikki. Grein. Åh, jeg liker gamet til Ludvig her. Det er ikke sykt, ja. Hvis du bare setter deg der og koser deg mens jeg jobber. Vi tar den her. Se da, se da. Perfekt. Nei, jeg tror min var litt mindre. Nei, han bare lagt. Da dreier jeg på den nye. Det er bare en krympestrømpe. På våre tilskuende som ikke vet hva en... Krympestrømpe? En strømpe som krymper. Når du varmer den. Ja. Jeg trodde du bare måtte vaske den. Så har skyvedøra på venstre side begynt å fuske. Da er det rulleren i bånd som må fikses. Men jeg får en fåglene ikke av. Den skruen der, jeg fikk den akkurat løs. VD40, litt tid, og så to skruetrekker. Sånn. Men den sitter fortsatt bom fast, for jeg må få opp flere skruer som er akkurat like stave.
Så dette prosjektet må ventes med, og vi går videre. Jeg begynner på det armlene her, som ikke vil låses i posisjon, så det må jeg fikse. Jeg tror jeg akkurat fiksa det. Se her. Jeg fortsetter på det andre armlenet, men som du ser så knoter jeg og knoter jeg og knoter jeg, for det trenger litt mer omsorg enn som så. Så det tar vi en annen gang. Når man sitter bak her, så har man ikke noe plass å ha koppen sin. Så da tenker jeg... Hva med der? Exosanlegget prøver å få tatt av det gamle for å kunne sette på det nye. Det er sånn exosanlegget ser ut nå. Der er det nye exosanlegget. Det der er ikke Mishi. Nei, vent. Det er mye. Close to you. Det er jo langt ut og stikker. Det er så kjemperart. Da skal i hvert fall den der bråkete lyden fra exosanlegget være borte. Du kan høre et eksempel på det her. Klatschen er liksom lav eller noe. Fortsetter å knote med skyvedøra på venstre side. Den sitter bom fast og vil ikke løsnes. Den ble selvfølgelig rundet ut ennå. Da blir det grisepikke. Den gir seg ikke den bolten her. Så jeg satt på en ny bolt der, og så la jeg VD-40 virke. Så prøver vi igjen senere. Nå har jeg kappet litt av potta. Jeg gjorde det 100% med baufyll. Så nå kan jeg feste den kule... Skal se om det blir noe kult med den her. Den der. Nå ser det ganske mye bedre ut enn det de gjorde i hvert fall. Så det er fint. Gjør jeg sånn at gulvmattene sitter fast der de skal være. Litt grann oppover sånn. Sånn. Ding, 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 ding. Festa der borte også. Nå altså. Åh, du har støvsug. Støvsuga, yes. Ting er på fri. Nå har jeg kjørt ca. 9000 km til, så nå er det på tide med en ny oljeservice.
Yes.